Veldig fornøyd med stigning. Vi begynte sånn middels mot Steinberg og en bra kamp mot Hoksen og en veldig bra kamp på Nåsia der vi rett og slett overkjører. Slipper inn litt billig mål, men skaper veldig mye og fornøyd med prestasjonen til gutta første dag. Pellegrino viser at han målskårer og så veldig hyggelig og moro å se at Torbjørn Dahl, den junior vi har tatt opp i Allsvang, viser seg bra fram og har en kjempeskåring mot Åsia på siste gang. Så veldig fornøyd og ser fram til morgendagen.